Noen ganger var det kjedelig på rommet til Mikkel. Noen ganger var det så kjedelig at Lydia kjedet seg over sin egen kjedsomhet. Jeg kjeder meg, Jonsen. Leke gjemsel med tingene, vel? Kjedelig. Leke sisten med diesel, da? Det er kjedelig, det også. Kan ikke gjøre noe morsomt? Du kan lese en bok. Det er verre enn kjedelig. Dessuten vet jeg til hvordan jeg skrur på. Den har ikke noen knopper eller noen ting. Du skrur ikke på en bok. Du bare åpner den og leser. Om det bare kunne skje noe spennende. Noe litt grann spennende bare i dette gørgørre barneværelset. Jonsen, Lydia! Hva er det, Diesel? Det har skjedd noe spennende. Endelig! Og da? Datte ned et blad på gulvet, kanskje? nei, du! Det er et monster i kleskottet. Et monster? Jeg så det. Det er stort og stygt. Skikkelig fælt. Og hvis det kommer hit ut, så verst for deg. Et monster? Herlig og kjedelig. Absolutt ingenting å gjøre. Banker du aldri på? Unnskyld, Alfred, men det er et monster i kleskottet. Men det var ikke der i går. Det skulle ikke være der noen dager. Jeg hater monster. Kom tilbake! Ikke gå fra meg! Ok, alle sammen. Når jeg åpner døra til kleskottet, bråker dere alt dere kan, sånn at monsteret blir skremt. Så angriper vi! Tenk om det skremmer oss, og så angrip! Ja! Til angrep! Hjelp, Jonsen! Det er ikke noe monster! Hva? Det er bare badekåpet hans, Mikkel! Jeg tror noen har lurt oss, Lydia. Det var meg! Jeg lurte dere! Diesel! Men hvorfor, Diesel? Du skremte vett av oss! Ja, men det er så kjedelig her. Jeg ville bare lage litt liv. Dere skulle ha sett dere selv! Lurte dere, ja! Diesel! Vi som trodde på deg! Tufs! Den kvelden, etter at Mikkel og de andre hadde sovnet, hendte enda en spennende ting. Brann! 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 Trøst og bære, hva skjer? Fort! Det brenner! Brenner, ring brannvesenet! Vi har ikke tid! Vi må redde lekene og Mikkel! Brann! Redde lekene, redd Mikkel! Brann! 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 Hæ? Brann? Brann? Brann! Ring brannvesenet! Det brenner på barneværelset! Vi trenger masse vann. Det er den eneste måten å slukke brann på. Du har med deg vann, Alfred. Hva? Ja. Vent litt. Kan dere lukte noen røyk? Nei. Nei, ikke jeg. Enda bra. Jeg hater røyk. Men ingen brann er uten røyk. Nei. Hva? Jaså! Forsiktig, Jonsen. Se! Hva har den snoren i gardinen å gjøre? Det er ikke særlig varmt her. Det ser ikke ut som noe brann. Meget mystisk. Det er bare lommelykta hans, Mikkel. Vi er blitt lurt. Og ikke ville gjøre noe så råttent. Ja, det var ikke råttent. Det var topp. Diesel. Dere skulle ha sett dere selv. Da lurte jeg dere. Tenk om det hadde vært brann på ordentlig. Men det var det ikke. Det var bare en tullebrann. Min tullebrann. Jeg liker til dette lureri, Jonsen. Det hele er meningsløst.
Han fikk i hvert fall liv i leiren. Jeg likte meg bedre da det var kjedelig. Jeg tror det er på tide at vi lærer Diesel noe om lureri. Ja. Kom hit, begge to. Jeg har en idé. Det er mange måter å lure noen på. Noen er bare som en hyggelig spøk, mens andre er ekle. Diesel måtte lære seg forskjellen. Hjelp! Noen må hjelpe meg! Hjelp! Johnson! Diesel, du må hjelpe meg herfra! Holder du på med gymnastikk? Nei, jeg falt ut av vinduet og er hengt her i timesvis. Kan du dra meg opp? Ja da, prøv å få tak i meg. Dra, Diesel, dra! Ja, ta tak i meg da! Få tak i de andre. Jeg greier ikke henge her stort lenger. Og du vet hvilken dag det er. Storvaskdag? Og gressklippedag. Faller jeg ned, blir jeg klippet i stykker. Åh, Jonsen, ta det rolig. Vi skal redde deg, bare vent. Nå skal vi se om du liker å bli lurt, Diesel. Åh, Lydia, Lydia, her kommer han. Han virker nok så oppskjørt, da. Ja, men bare husk, hold deg kald. Jep. Lydia! Alfred! Og Diesel! For en herlig stor vaskdag! Ja, men en fryktelig gressklipperdag! Jonsen har falt ut av vinduet! Har han? For en tåpelig ting å gjøre? Han trenger hjelp av oss alle sammen! Ja! Bra spøk, Diesel, men denne gangen lurer du å sitte. Nei! Nei, nei, jeg lurer ikke! Jonsen har falt ut! Jeg så det selv! Vet du, Lydia, jeg tror ham nesten. Gjør du? Ja, Alfred, nesten. Ja, men dere må tro meg. Dette er sant. Hva har jeg gjort? På grunn av meg får vi aldri se Jonsen igjen. Jonsen. Jonsen! Jonsen! Er du der? Å nei, Jonsen! Det er min skyld at du falt ned og havnet i gressklipperen. Vær forsiktig, Diesel, så du ikke faller ut av vinduet. Jonsen! Der er du! Ja, jeg bare lot som om jeg falt. En gang måtte vi lure deg, Diesel, for å vise hvor farlig det kan være. Men jeg trodde virkelig at Jonsen hadde falt ut. Og så skremte vi vett av deg, akkurat som du skremte oss. Nemlig. Jeg skal aldri gjøre det mer. Jeg lover. Kors på hersen. Kors på halsen. Æresord. Bra. Så kan dette rommet bli som før. Like kjedelig. Nei, ikke helt. Se, det er en edderkopp på vindusruta. Diesel. Har du ikke lært dem da? Jo da, men dette er ingen spøk. Det er en edderkopp på vindusruta. Hold opp da. Hello. Nei, la meg. Edderkoppen fikk fart på saken resten av den dagen, og ingen... Det var midt på vinteren, og det snødde for første gang. Men om det så aldri så fint ut utenfor, ble det iskaldt og guffent inne på rommet til Mikkel. Se, Jonsen. Mikkel har strødd vaskepulver over hele gården. Nei, det er ikke vaskepulver, det er snø. Og så kaldt det blir. Jeg elsker kulde, jeg. Men Jonsen, jeg frys. Gjør ikke du? All stoppen i meg holder meg varm. Har du litt stopp åt meg også? Dessverre. Du må nok finne deg din egen. Og unnskyld meg, men jeg holder på med morgenturen min. Takk for deg, Jonsen. Lydia prøvde å finne noe varmt å ha på seg. Morgen, Lydia! Deilig snøvær! Jeg frys her, Diesel. Så synd da! Du kan ikke nyte kulla hvis du selv er så kul, kald. Hvorfor fryser ikke du, da?
Jeg har en deilig radiator som holder meg varm. Åh, kan du ikke dele varme med meg? Nei, det nytter ikke, Lydia. Altså, jeg har bare en radiator, for det bare en av meg. Vil du holde varmen, så får du skaffe deg en selv. Takk for deg, Diesel. Kanskje det varmer under senga? Ikke dra kull inn her. Godt å ha et teppe rundt seg når det er så kaldt. Jeg fryser her, Alfred. Det var en tåpelig ting å gjøre på en deilig kjølig morgen som dette. Det du trenger er en god varmeflaske. Men du er en god varmeflaske. Å nei, du, meg får du ikke. Finn deg en annen. Takk for deg, Alfred. Ingen årsak. Jeg kommer nok til å fryse resten av dagen. Hjelp meg, jeg fryser. Lydian er så kald. Jeg også, Tinga. Kan du varme meg? Vær så snill. Jeg tror ikke jeg har noe særlig varme inni meg, men vi deler på det lille som er. Men ikke kleskottet. Vi bygger ei litt av hytte av tepper og klær, og prøver å varme den så godt vi kan. En hytte, en hytte! De brukte stolen til Mikkel som støtte for hytta, og hengte tepper over den. Så fôret de den med klær, til den var like lun og koselig som et fuglereir. Åh, det er surt og kaldt på barneværelset, ikke sant, Tinga? Jo, Lydia. Men inni hytta er det varmt. Ja. Fortsatt ut og går, Jonsen. Diesel fryser sånn. Ja, det er kaldt i dag, ja. Hjulakselen er frosset. Radiatoren er frosset, og jeg fryser. Får jeg komme inn i hytta og varme meg? Hvorfor varmer du deg ikke på den deilige radiatoren din? Ok, unnskyld. Jeg skulle ha delt varmen min med deg. Får jeg komme inn i hytta nå? Nei. Dere ser i hvert fall ganske varme ut. Ja, vi varmer den. Ikke sant, Tinga? Men hvis dere var fire der inne, i stedet for to, ble det enda varmere. Ble det? Ja vel, det kan få komme inn. Takk, Lydia. Så, inn med deg. Diesel, du er som is. Unnskyld. Jeg stikker over til senga og ser om jeg finner et teppe. Det er en ganske kald dag, men jeg tror det blir enda kaldere til natten. Ja. Jonsen, under her. Jeg er stiv, fossen. Men du var full av varmt vann. Det stemmer. Men så ble jeg full av kaldt vann, og nå er jeg full av is. Før var jeg en varmeflaske. Nå er jeg en isbøtte. Det er best du blir med til Lydia sitte og varmer deg. Jonsen! Ja, Alfred? Tenk om jeg aldri tiner opp! Og det gjør du. Men hvis ikke, blir jeg som dette for bestandig. Og du har der, Jonsen, en statue. Veldig morsom. Han er stivfrossen. Her kommer han. Ja! Alfred, du fryser visst. Trøst og være, er det en måte å behandle en varmeflaske på? Den kvelden, mens Mikkel hadde det varmt og deilig i senga si, hylte stormen utenfor, og det ble bitende kaldt. Alfred og lekene krøp sammen i hytta. Jonsen, er du våken? Stormen blir verre. Jeg fryser. Jeg også. Gjør du, Alfred? Isen min har ikke smeltet ennå, så jeg vet ikke. Hva skal vi gjøre nå? Ikke hytta en gang kan stenge kulla ute. Gymnastikk! Å nei! Bøy og tøy, bøy og tøy. Kom igjen! Bøy og tøy. Kjør på deg!
ikke tøy. Bøy og tøy. Bøy og tøy. Hvordan har vi det nå? Vi er sliten, og jeg fryser fortsatt. Men det er et sted som er varmt nok for oss alle sammen. Og hvor er det? I senga til Mikkel. I sengen? Så, i nattens mulm og mørke, midt i den frykteligste storm, slepte Alfred og lekene seg bort til Mikkels seng. Ok, alle sammen. Nå må vi klatre opp kommodeskuffene. Hva med meg? Jeg klarer ikke. En, to, tre. Snart oppe, Dissel. Så stille som mus hadde Alfred og lekene kommet seg opp i senga til Mikkel. Og Jonsen hadde rett. Den var varm nok for dem alle sammen. Dagen etter var stormen over. Mikkel var ute og kastet snøball med vennene sine. Alfred, Lydia og Jonsen lå fortsatt under teppet. For en deilig dag, Jonsen. Skal du til å gå en tur? Jeg tror ikke det, Lydia. Jeg vil heller late meg litt. Denne senga er så god og varm. Ikke hvis du ligger ytterst. Det trekker. Må du støtt klage, Alfred? Hvorfor ikke? Det er for varmt på denne siden og for kaldt på denne. Og madrassen er for myk som å ligge på en svamp. Men vet dere hva som er verst? Nei, Alfred. Hvor er frokosten min? Jeg pleier alltid å ha frokost på sengen. For en god idé. Gå og hent den da. Ingen har fornærmet meg sånn i hele mitt liv. Trøst og bære. Hent frokost, Alfred. Av og til kunne Diesel være en plage for de andre lekene på rommet til Mikkel. Ingen kunne føle seg trygge når han satt i gang. Det var ikke morsomt. Hold deg unna huset mitt, Diesel. Unna vei, Lydia. Jeg leker pang og bang. Og krasjing. Nei. Nei. Stopp. Se hva du gjorde, Diesel. Ødela huset mitt med vilje. Nei, det gjorde jeg ikke det. Jeg bare lekte yndlingsleken min, og huset ditt sto i veien. Du er et uhyre. Oppfør deg pent for en gangs skull. Oppføre meg pent? Det gidder jeg ikke. Du tror du er morsom, du. Men vi andre er lei av deg. Hva? Ok, jeg skal oppføre meg pent. Men jeg advarer deg, Lydia. Hvis det ikke er noe gøy, blir jeg uhyre igjen. Jonsen, her Diesel kommer jeg. Diesel dro av sted for å oppføre seg pent, enda han ikke helt visste hva det var. Nei! Slapp av, Jonsen. Jeg skal ikke krasje deg. Er du syk, Diesel? Nei da, Jonsen. Du, hvordan oppfører man seg pent? Tja, du river for eksempel ikke ned huset mitt. Du er snill og høflig og hjelpsom. Ok, jeg skal bli snill og høflig og hjelpsom. Jeg kan begynne med å hjelpe deg. Ja vel, du kan hjelpe meg med å bære denne pipa. Aha, hvor vil du ha den? Skal vi se, jeg vil ha den her. Ja, greit. Diesel! Diesel! Huset mitt! Se hva du gjorde. Nei, Diesel! Vær forsiktig! Ja, det var det, Jonsen. Et stykk pipe. Takk, Diesel. Bare hyggelig.
Var det god hjelp? Ja, veldig. Å, jeg elsker å hjelpe til. Det er jo så morsomt. Hva mer vil du jeg skal gjøre? Tja, det er en ting du kunne gjøre, men jeg vet ikke... Altså, jeg greier alt. Jeg er en lastebil. Men du må være ekstra, ekstra god for å gjøre det jeg tenker på. Ja, bare si det, Jonsen. Jeg fikser det. Hold deg unna! Men det er da enkelt. Det kan jeg gjøre når som helst. Er det langt nok? Nei, lenger. Her? Nei, lenger. Hva skal jeg gjøre nå? Bli der! Er det noen hjelp da? Det kan du stole på. Diesel ble der han var hele formiddagen for å hjelpe Jonsen. Jeg tok feil. Det er kjedelig å oppføre seg pent likevel. Og du gjør, Diesel? Jeg hjelper Jonsen med å holde meg unna. Tror du meg ikke, så kjører jeg over deg og klemmer deg flat. Jonsen bare lurte deg. Men hvis du absolutt vil hjelpe noen, kan du hjelpe meg? Hvordan da? Jeg skal nok finne på noe. Og hun fant virkelig på noe. Fortere, Diesel! Mye fortere! Enda fortere! Kom igjen! Jeg er utslitt, Lydia! Kan jeg ikke få en liten hvil? Men jeg trodde du ville hjelpe meg. Ok, da. Trøst og bære meg dette for spektakkel! Diesel har hjulpet meg med å dytte rullebrettet hos Mikkel. Nemlig! Hjulpet? Hva? Jeg trenger hjelp. Ja, jeg håper det er lettere enn rullebrett. Ja, det er mye lettere og mye mer interessant. Kom da! Men Diesel, du er ikke ferdig med å hjelpe meg igjen da. Du klarer deg nok. Kom tilbake, Schott! Diesel begynte å hjelpe Alfred. Men denne hjelpen var tyngre enn å dytte rullebrett og mye kjedeligere. Se der, du glemte noe. Har du noen gang tørket støv her? Ikke snakk mens du arbeider. Jeg er ferdig. Kan jeg gå nå? Nei, det er fortsatt mye å gjøre. Hva da? Feying, for eksempel. Feying? Er du ferdig med å feie? Ja. Bra. Og nå skuring. Skuring? Ja, og polering. Rydding. Tøyvasking. Løfting. Lapping og stryking. Det var nesten kveld før Diesel var ferdig med å hjelpe Alfred i huset. Jeg har aldri vært så sliten noen gang. Hjulene mine verker. Diesel hadde virkelig vært hjelpsom den dagen. Han hjalp og hjalp og hjalp til langt på kveld. Jeg skal si du har hjulpet til i dag, Diesel. Har jeg? Og snill har du vært også. Altså, jeg synes du har vært det greieste leketøyet i hele rommet. Åja? Var det like morsomt som du trodde? Ikke morsomt akkurat, men det gir deg en god følelse innvendig. Jeg tror jeg vil være sånn bestandig. Ja, det er bra, men ikke overdriv. Du kan ta deg fri noen ganger. Jeg vil jo hjelpe og hjelpe og hjelpe. Bare at nå vil jeg sove. Stakkars slitne Diesel. Nå da Diesel hadde fått smaken på å hjelpe, ville han ikke stoppe. Han hjalp de andre så mye at de ble lei av det, for de fikk aldri være i fred. Der kommer han igjen! Nei! Hvis han vil hjelpe meg, si at jeg ikke er hjemme! Ikke jeg heller! Er det noen som trenger hjelp? Vi er til hjemme, Diesel, og vi trenger til mer hjelp.
Ja, det er urettferdig, Lydia. Hvis jeg ikke får hjelpe deg, skal jeg meie ned huset ditt. Ja vel, du kan få dytte meg på rullebrettet alt hvis du vil. Fint, jeg stikker og henter det. Jeg orker ikke dette lenger, Jonsen. Jeg er lei til å bli hjert og lei til å kjøre rullebrett hele tiden. Jeg foretrekker en diesel slik den var før. Den gangen den var seg selv. Samme her, Alfred. Er han forsvunnet? Vi må si fra at vi ikke orker mer, men hvem skal gjøre det? Ikke jeg. Ikke jeg heller. Her er rullebrettet. Diesel, du hjelper oss mest hvis du blir deg selv igjen. Hva? Et uhyre? Ikke akkurat det, men litt mindre hjelpsom. Mindre hjelpsom og mer leken. Ikke så bråkete. Yippie! Da kan jeg leke yndlingsleken min igjen. Og likevel være litt i hjelp. Og Diesel holdt ord. Han oppførte seg passe pent, var passe hjelpsom og bare litt plagsom. Han var akkurat sånn de andre. Vanligvis var Jonsen det vennligste og mest hjelpsomme leketøyet en kunne tenke seg, men enkelte ganger trengte han å få være for seg selv. Jonsen! Jonsen! Hva er det nå, Diesel? Kan du stramme til hjulet mitt litt? Det er fjerde gangen denne uka. Det må være en konstruksjonsfeil. Har du skrunøkkel? Ja, så klart. Ja, ja. Stram det godt nå. Det var bedre. Ja vel, men ikke forstyrr meg mer. Jeg har andre ting å gjøre. Ja, men du liker deg som regel å fikse hjulet mitt, Jonsen. Jonsen? Skal vi leke gjemsel? Lydia! Psst! Hæ? Kom hit. Jonsen vil ikke leke i dag, Lydia. Han er nedfor igjen. Han er nedfor ofte nå for tida, synes jeg. Jeg forstår det ikke. Han er ellers så vennlig og snill og hjelpsom, nemlig. Der har vi det. Han har sikkert vært så snill og hjelpsom at han har brukt opp alt. Kanskje. Da har jeg ingen til å fikse hjulet mitt lenger. Hvis vi viste noe glad vi er til, ville det kanskje muntre han opp. Hva skal vi gjøre da? Vi kunne holde en fest for han. Ja! En overraskelsesfest! En overraskelsesbursdagsfest! Ja! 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 Hurra! Ganske snart var forberedelsene til Jonsens bursdagsfest i full gang. Til og med Alfred var med på å hjelpe til. Jeg tror jeg blåste opp ballonger nok for et helt liv. Synes jeg ikke vi skulle henge opp noe av Mikkels julepynt også? Alt dette mas og bråk. Nå får jeg graven min. Graven din? Det er til Jonsen. Jeg trodde den var til meg, fordi dere får bruke huset mitt til selskapslokalet. Nei, nå er virkelig jeg nedfor. Men det minner meg om. Har du ordnet meg Jonsens gavetinga? Ja, Lydia. Jeg har gjemt den på et veldig hemmelig sted. Jonsen kommer til å bli så glad. De mener nok ikke å forstyrre meg når jeg er opptatt. Jeg må prøve å være litt hyggeligere. Jonsen var lei seg for at han hadde vært så ekkel, og bestemte seg for å be om unnskyldning. Hva gjør du her? Alfred, har du sett Diesel og Lydia? Si at vi ikke er her. De sier at de ikke er her. Men jeg hørte akkurat stemmen til Lydia. Det var ikke meg, Jonsen. Jeg er ikke her, ja. Nemlig akkurat. Nå hørte du. Hun er ikke her. Gå nå da. Skygg vekk. Jonsen trodde han hadde vært så ekkel at ingen likte ham lenger. Der gikk han. Det var nære på. Ja. Husk nå at Jonsen ikke må få vite noe om overraskelsesfesten. Nemlig. Ellers så får vi ikke vist noe glad vi er til. Nemlig. Men det var selvsagt vanskelig å holde ting hemmelig lenger enn ett minutt på rommet til Mikkel. Sånn, ja. Ingen Jonsen. Overraskelsesbursdagskaken er snart trygt på plass. Hei, Diesel. Hei, Jonsen. Skal jeg stramme hjulet ditt i dag? Ja, nei, det er bra, takk. Takk, Jonsen.
Hva har du med deg? Ingenting. Nei, ingenting. Det er en kake på lasteplanet. Er det det? Hvordan har den kommet dit, tro? Den har falt ut av matboksen til Mikkel. Jeg kan hjelpe deg med å spise den opp, hvis du vil. Nei, takk, Jonsen. Jeg skal legge den tilbake. Mikkel elsker kaker, vet du. Diesel, jeg venter på deg. Festen kommer til å bli forsinket. Lydia, Jonsen er her. Jonsen! Lydia, hvorfor har du julepynt på deg? Har jeg? Ja! Det har jeg visst. Lurer på hvordan den havner der. Ja. Nå som vi er her alle tre, skulle vi kanskje leke gjemsel? Nei, ikke akkurat nå, Jonsen. Jeg er opptatt, men kanskje i morgen. Ja. Lydia, da? Jeg er enda mer opptatt. Så får jeg leke alene, da. Ja, jo. Vær sikker på at du finner deg selv, da. Ja. Det var på hengende håret. Tror du Jonsen skjønte noe? Det var nære på, men vi var for smarte for han. Kom igjen! Kjære ting, du ser henrivende ut. Si meg, liker du å gå på fest? Ja. Man møter så mange interessante mennesker der. Du er virkelig charmerende. Så bra du danser, Lydia. Hvordan er jeg? Diesel! Jonsens overraskelsesbursdagsfest var fantastisk. Bortsett fra én ting. Jonsen selv var ikke der. Ingen hadde invitert ham. Hvor er Jonsen? Hva mener du? Jonsen? Er han ikke her? Forferdelig. Det er jo hans fest. Ble han ikke invitert? Jo, men det er jo en overraskelsesfest. Hvis vi inviterte ham, hadde han jo fått vite om den. Trøst og bære. Ja, kom igjen. Vi inviterer ham nå. Jonsen var sikker på at de andre hadde fest uten ham. Han følte seg sint, tilsidesatt og ensom. Urettferdig. Jeg bruker så mye tid på å være hyggelig mot dem, selv om jeg er litt gretten av og til. Og så har de fest uten meg. Men de skal nok få høre hva jeg mener om det. Men da han kom til festen, var det ingen der. Heisan, jeg kom visst for tidlig. Vel, hvis de ikke vil invitere meg til festen, kan jeg holde fest for meg selv. Jonsen, er du under der? Jonsen! Vi finner ham jo ikke. Men hvordan kan en stor rosa elefant bli så søkt borte? Denne gangen har han virkelig funnet seg et skikkelig hjemmested. Da får vi vel ha fest uten ham, da. Ok. Jonsen! Det er greit, jeg skal ikke bli. Men jeg vil bare si at å holde fest uten å invitere meg, den beste vennen deres, er fullstendig... Jonsen, dette er din bursdagsfest. Min? Det er din overraskelsesbursdagsfest. Overraskelse? Jeg har til og med en gave til deg. Det er ei bok. Ikke si noe. Han får finne det ut selv. Nemlig. Vi vil bare vise deg at du er helt spesiell, Jonsen. Du er den mest spesielle og snilleste og hjelpsomste leken i hele rommet. Pysj! Og som bevis for at vi mener det vi sier, har vi fått tak i en helt spesiell bursdagskake til deg. Nå, hvor er den? Ja, hvor er den, Diesel? Men jeg satte den på bordet der. Var det den kaka som falt ut av matboksen til Mikkel? Ja. Den som Diesel hadde på lasteplanet? Ja. Var det min spesielle kake? Ja! Den har jeg spist opp, den. Hva? Men den var veldig god. Ja, den var veldig god. Nå skjønner du vel, Jonsen, at vi liker deg, selv om du av og til kan være litt tverr og gretten. Oh, yeah!
Vanligvis var rommet til Mikkel et veldig hyggelig sted. Når Lydia kjørte rullebrett, var det et ganske hyggelig sted. Når Alfred sparket puter, var det litt hyggelig og litt ikke. Men når Tinga var i dårlig humør og gikk berserk, da var det det verste stedet å være i hele huset. Tinga! Løp, Lydia, fort deg! Tinga går berserk! Hopp! Løp, Jonsen, fort! Tinga går berserk! Nei! Dette er livet. Håper jeg kan holde meg innendørs hele dagen. Løp, Alfred! Trøst og bære, fikk noen tatt nummeret på den bussen. Løp, Alfred! Fort! Nei, hør nå her. Hvis enda flere av dere kommer inn og løper over meg, melder dere til politiet alle sammen. Løp, Alfred! Hvorfor det? Tinga går berserk igjen. Nei! Når Tinga gikk berserk, var kleskottet til Mikkel det beste og eneste stedet å gjemme seg i. Hun er like utenfor. Og hun får holde seg der ute også. Dere vet hvordan hun er når hun går berserk. Vi må få slått henne av. Men når vi slår henne på igjen, fortsetter hun bare som før. Men det må være noe galt med ledningen hennes. Vi må slå henne av og reparere henne. Reparere? Men vi har et problem. Og det er... Hvordan får vi slått den opp? Vi trenger en lang stang. Ja! Jeg vet det! En kleshenger! Ja! Lekene hadde aldri slått av Tinga før. Tenk om ikke av og på spaken virket. Der ja, Diesel! Litt høyere! Høyere! Oi! Ikke var redd, Tinga. Vi skal reparere deg så du ikke går berserkatt. Lydia, hun kan ikke høre deg når hun er slått av. Men tenk om han kan. Fortere! Mikkel kommer. Finner han Tinga, slår han henne på igjen. Fort! Dytt under senga! Dytt! Midt på natta, mens Mikkel sov dypt, samlet lekene seg under senga for å reparere Tinga. De var temmelig oppskjørtet, for de hadde aldri reparert en robot før. Men de holdt seg rolige for ikke å vekke Mikkel. Denne veien. Pasienten er klar. Men, hei! Hva skjer der oppe da? Mikkel rører seg i søvne. Det er skummelt, herr Jonsen. Det tar ikke lang tid. Skrutrekker, Alfred. Skrutrekker, Lydia. Skrutrekker, Diesel. Skrutrekker, Jonsen. Skruen er rusten. Vi trenger en skiftenøkkel. Skiftenøkkel, Lydia. Skiftenøkkel, Diesel. Skiftenøkkel, Jonsen. Sånn, ja. Flott. Det var bedre. Bra. Skal vi se. Alt virker ok. Hva er det borte der? Der ligger feilen. Pinsett, Alfred. Pinsett, Diesel. Pinsett, Jonsen. Sånn, ja. Nå skal vi se. Hva er det, Jonsen? Hva fant du? Æsj! Tyggegummi. Ikke rart Tinga går berserk. Dette har sikkert Mikkel gjort. Legg den et sted der han ikke kan finne den. Her.
Diesel! Men nå må vi få Tingas hugge på plass, og så slå av på at... Jeg skal bare sjekke ledningen hennes. Men Jonsen, du vet da ikke noe om ledninger. Dette er bare en liten sjekk. Nå, hvis jeg løsner denne skruen... Det var en skrue Jonsen aldri skulle ha rørt. Alfred og lekene brukte resten av natta på å lete etter alle delene til Tinga. Jeg kan ikke finne mer. Åh, her er stålfjøra hennes. Bravo, Lydia. Så fint. På plass med den. Få opp farta. Rapp det, Jonsen. Bra funn, Lydia. Vi må skunde oss. Mikkel våkner snart. Men dette var det siste som manglet. Nå strammer vi til alt, og Tinga blir god som ny. Skrutrekker, Diesel. Skrutrekker, Jonsen. Ok. Sånn, det var det. Nå setter jeg på hodet, og så slår jeg henne på. Det må gå bra. Der. Nei, hun er ødelagt. Nei. Jeg skjønner ikke. Hun skulle virke nå. Jeg skulle ikke ha rørt ledningene hennes. Tenk om Mikkel kaster henne. Det må han ikke. Ja, men kan vi stelle til ting hvis vi vil? Tinga var veldig god til å leke pang og bang og krasjing. Jeg er så lei meg, Tinga. Det er min skyld. Du nytter ikke å snakke til deg nå, Jonsen. Det gjorde du. Det var før du ødela. Vi ødela henne alle sammen. Vi skulle latt Mikkel fikse henne. Ja. Vel, vi får slukke lommelykta så vi ikke bruker opp batteriene. Hei! Kanskje ikke Tinga er ødelagt. Hun har også batterier. Tenk om de er oppbrukte. Og da har vi en sjanse til. Ja. Nå hastet det virkelig med å få byttet batterier og se om Tinga virket. Fortere! Mikkel kan våkne når som helst! Forsiktig, forsiktig! Sånn, ja! Der! Det var det! Nå slår jeg henne på! Gjør det! Hvor er jeg? Ja, det er endelig! Lydia, du virker deg som innlaker! Etter den natten gikk Tinga aldri berserk mer. Hun elsket å høre om operasjonen, om og om igjen. Var jeg modig da jeg ble operert, Lydia? Grådig modig, Tinga. Reparerte Jonsen meg virkelig? Ja, han reparerte, men jeg oppdaget tyggegummin. Hva gjorde Diesel? Han åt tyggegummin. Det var veldig hyggelig å bo i et rom der ingen lenger gikk berserk. Det var faktisk noe av det hyggeligste i hele verden. Alfred og lekene hadde to slags opplevelser på rommet til Mikkel. Små og store. Og da Lydia bestemte seg for å dra på fisketur, satte hun i gang den største opplevelsen av alle. Diesel, stopp! Ikke kom nærmere! Hvorfor ikke? Hva er det? Dette er vannet! Hvilket vann? Dette er vannet. Jeg er ute på sjøen. Dette er et gulv! Det er det ikke. Jeg sitter i båten min og fisker. Og jeg har fått en fisk også. En diger feit. Jeg skal ha den middag. Det er et blad! Nei, det er en fisk. Dette er det dummeste jeg har hørt noen gang. Jeg skal si det til Jonsen, han kommer til å le seg ihjel. Forsiktig, Diesel. Pass deg på vannet. Jonsen! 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 Vet du hva? Jeg vet det. Hvis Lydia tror hun sitter i båten sin ute på sjøen og fisker, sitter hun i båten sin ute på sjøen og fisker. Hun får seg en overraskelse når hun skal spise fisken sin. Hva holder du på med? Lydia har gitt meg en idé. Jeg skal bygge meg en båt. Ah, en ordentlig båt. En motorbåt? Nei, en seilbåt.
så kan vi seile over gulvet til Mikkel. Og det blir bølger og storm og haier og val. Supert! Men jeg vet ikke hvordan man bygger en båt. Hva skal jeg bruke til mast, for eksempel? Bare en mast. En lang stokk som holder seilet oppe. Jeg har det. Du kan bruke feiekosten. Den blir kjempeflott. Og seilet kan være en av skjortene til Mikkel. For en god idé, Diesel. Nå får vi mye å ordne med. Bli hvor du er, Jonsen. Jeg kommer snart igjen. Alfred, hvor er feiekosten? Ikke forstyr, jeg bader. Jonsen og jeg skal bygge en seilbåt. Ha, noe så dumt. Vi trenger feiekosten til mast. Å, der er den. Diesel, visste du at jeg er veldig god til å bygge båter? Familien min har vann i årene, vet du. Ja, vi trenger ikke hjelp, Alfred. Dessuten har vi en plan. Vi skal seile over havet. Men hvis dere skal det, Diesel, må dere se opp for Piratpetter. Hva? Piratpetter? Hvem er det? Det er den verste sjørøveren som noen gang har seilt på de syv hav. Og jeg har hørt at han har gravd ned skatten sin på Sengøya. Gravd ned skatten sin? Ha-ha! Det må jeg fortelle Jonsen! Diesel og Jonsen arbeidet med båten hele formiddagen. Nå ja, Diesel arbeidet, og Jonsen fulgte med. Aldri hadde vel en lekebil vært så ivrig og opptatt. Jonsen, bind tauet rundt romma, så faller ikke kosten ned. Skal bli Diesel. Hei, papirkurven kan være overbygg. God idé, Diesel. Men enda trenger vi mer byggemateriale, ser jeg. Jeg har det. Vi kan bruke huset ditt. Men det er sånt et koselig hus. Det var et koselig hus. Kanskje vi ikke trenger disse klossene likevel. Jeg bare tulla, Jonsen. Klokka 12 var båten ferdig. Lydia rullet bort for å være med som mannskap. Finere enn båten min. Velkommen ombord. Se hvor du går, da. Det var en stilig seilbåt. Diesel var kaptein og kom ikke fort nok til havs. Kom igjen, mannskap! Vi seiler til Sengøya og leter etter sjørøverskatten. Ai, ai, kaptein. God tur, alle sammen. Skal du til vare med Alfred? Nei, jeg har så forferdelig lett for å bli sjøsyk. Det blåser opp. Vi seiler. Ai, ai, kaptein. Landgang vekk. Kom igjen, mannskap. Fartøying løs! Ai, ai, kapten! Farvel! Farvel, Alfred! Farvel, Alfred! Farvel! God tur til Sengøya! Ha det! Farvel! Hold deg unna trøbbel! Kom igjen, mannskap! Skip ahoy! Lekene glemte helt at de bare liksom seilte. Akkurat nå var de ute på havet. Bølgene bruste, båten rullet, og det ble storm. I solnedgangen kom de inn i roligere farvann ved Sengøya. Land i sikte. Jeg ser ei hule. Kanskje skatten er der inne, kapten? Mannskap, vi ror i land og ser etter. Men pass opp for Piratpetter. Piratpetter? Hvem er det? Uheldigvis var Piratpetter på øya. Den fæleste sjørøveren som noen gang hadde seilt på de sju hav. Ja, så. De er ute etter skatten min. Ha! Men den får de aldri kloen i.
Ikke så lenge jeg er på den øyen. Ro på, Jonsen. Du er snart fremme. Og vær stille. Husk pirat Petter. Jeg tror jeg vil tilbake til båten nå. Slapp av, Lydia. Det er bare på liksom. Det virker så ekte. Jeg er redd. Jeg også. Enda jeg vet at vi bare leker. Vi lister oss inn og rapper skatten før pirat Petter får sukk for seg. Ja vel. Skjelvende krøp de inn i hulen. Dette er jo en sjørøverhule. Men pirat Petter er ikke her. Og der er skatten. Jaså! Dere prøver å stjele skatten min. Pirat Petter! Jeg tenker jeg lar dere alle gå planken og mate haiene med dere. Jeg liker ikke denne leken lenger, Diesel, og jeg vil ikke bli mat til haien. Men ok, jeg skal gi dere en sjanse. Og hva er det, pirat Petter? Jeg trenger en båt på min egen sank i en vild storm. For jeg kommer ombord, for dere går fri. Og du deler skatten med oss, pirat Petter? Å, splitte mine bramseil! Ja, vel, greit da. Ja! Vi seilte ut på bølgen blå i storm og stille vær. Vi seilte dit vi kunne nå. I dag så er vi her. I 7 dager seilte sjørøverne over de 7 hav på rommet til Mikkel. De voktet på skatten og tok sin tørn som kaptein og kokk. Maten er klar. Kom og spis. Det lukter godt. Jeg er skrubbsulten. Siden vi er på sjøen, kapten, har jeg lagd noe spesielt. Fint. Hva da? Fisk. Jeg hater fisk. Fisk.